快的时候是扔。Stop! No! Come here! Come here!
Did I get that? Vamos, I guess. Oh!
Bra! Kom igjen, Marcus! Väldigt bra jobbat!
Bra! Shit! Bra, Marcus! Oh, shit, shit, shit! Kom igjen, kjør på! Oh.
Nej. Ja, første gang er ferdig. Se om det begynner å regne mer. Eller hva det gjør.